Da er vi kommet til et annet viktig aspekt, det transatlantiske. Og vi har fått med oss da min kollega Carsten Friis til å reflektere litt om det transatlantiske etter Biden. Nye muligheter. Og vær så god, ordet ditt. Tusen takk, Ulf, og takk for at dere kom og hører på oss. Det er dette som skjedde for en uke siden, og vi har alle pustet lettet ut. Dette møtet, NATO-møtet, som skjedde for en uke siden, altså, understreket og forsterket de transatlantiske relasjonene etter fire turbulente år. United States is back, sa Biden. Og vi er så lettet. Vi pleide å gå på tå rundt Trump for å unngå at det skjedde noe vi ikke forventet. Vi var livredde for at noe skulle gå galt. Og da kan vi endelig begynne å se fremover og planlegge og tilpasse NATO for en ny tid. NATO 2030, nytt strategisk konsept, og så videre. Og så er det i tillegg til dette, da, så viser det seg at Biden han vektlegger demokrati og menneskerettigheter. Han er opptatt av klima og internasjonal diplomati og alt det vi liker å høre om i Europa. Så dette er flott. Det er jo sånn at USAs militære, økonomiske og demokratiske verdigrunnlag gjør USA til Europas viktigste partner og helt avgjørende militær alliert. Dette vil ikke endre seg. Selvfølgelig, vi har også hørt om USAs interne spenninger, angrep på demokratiet, og den utvikling som kan få negative konsekvenser også internasjonalt, hvis dette fortsetter. Vi vet jo ikke hva som kommer etter Biden. Og så har vi hørt, samtidig altså fokuserer USA stadig mer på Kina. Der er ikke Biden noe annerledes enn Trump. Den skjerpere tonen overfor Kina i NATOs sluttkommuniké var et resultat av amerikansk press. Og det betyr ikke at de europeiske landene i NATO var uenige i det som sto i teksten, men de har kanskje ikke like høyt på dagsorden som de amerikanerne har likevel. Vi må også huske på at alt snakket om, NATO, om Kina i NATO, det er på det politisk-diplomatiske nivå. Altså det er ikke det militære. Jeg talte på i dag, jeg tror Kina var nevnt 9 ganger i kommunikeet, mens Russland har nevnt 57 ganger. Så det viser litt om vektingen, men media vekter det litt annerledes. Den militære innretningen i NATO er altså planverket, hva SACEUR gjør og slike ting, handler fortsatt primært om Russland og litt om terror. Men altså, til Kina. Det er to utfordringer som jeg ser knyttet til USAs fokus på Kina som angår oss. For det første vil vi gradvis, vi i Europa altså, og Norge, gradvis tvinges til en mer konfronterende linje overfor Kina. Mer enn vi er komfortable med. Altså, hvor langt vil USA gå i å legge press på oss for at vi skal følge deres linje? Og hvis de går så langt at vi synes det er for mye, vil det skape nye splidelser internt i alliansen tvers over Atlanterhavet. Den andre utfordringen er om USAs Kina-fokus kan gå på bekostning av vår sikkerhet. Altså, at det er et slags nullsumspill. Vi vet jo at USA ikke kan utkjempe to kriger på en gang, store verdenskriger. Men vil det politiske engasjementet i Europa forsvinne, eller blir de også mindre relevante for å håndtere mindre kriser? Jeg er ikke så bekymret for det siste. Men det første skal vi nok følge med på. Ok. Hva betyr dette for Norge da? Dette er en amerikansk ubåt som blir til kai i Tromsø, en amerikansk med kjernefysisk motor. Så det har vært mye debatt om nordpå. Så lenge Russland oppfattes som en trussel av USA, vil vår del av verden være viktig for dem. Og for norsk sikkerhet er det bra at USA øver og opererer i våre områder. Det bilaterale forholdet vi har til USA er vel så viktig som NATO. Samtidig, og dette var Rolf inne på, er ikke alltid USAs stormaktsstrategi som handler om maktdemonstrasjon og være uforutsigbare slike ting, alltid på linje med den naboskapspolitikken vi ønsker oss. Press mot den russiske andreslagsevelden, altså disse strategiske ubåtene de har med kjernevåpen som kan nå USA, kan være tøffere enn vi ønsker. Og det kan gå på bekostning av vår politiske handlingsrom vis-à-vis Russland, og vårt ønske om konstruktiv dialog med Russland. Men med en mer lydhør president i Det Hvite Hus og et mer normalisert, altså styrket State Department og Pentagon, så kan man jo se om det er mulighet til kanskje å forsøke å påvirke USA i større grad enn man kunne før. Så kan vi spørre oss om vi bør forplikte USA enda sterkere til vår sikkerhet i vår del av verden, nå som vi har en NATO-vennlig president. Bør vi anstrenge oss enda mer for å gjøre oss mer relevante for USA,
slik at det fortsatt ser betydningen av Europa og Norge. Vel, skal vi gjøre det, så tror jeg i alle fall vi må gjøre hjemmeleksen vår selv, og det betyr å fortsette å styrke forsvarsbudsjettene til nå over 2%. Det en forutsetning også hos Biden, og det gjelder også Norge. Det overordnede spørsmålet for Norge hvordan vi skal forholde oss til den stormaktsrivaliseringen vi har hørt om i dag. Som sagt, så forblir USA den viktigste stormakten for oss av politiske, militære og verdimessige årsaker. Vi må pleie forholdet til USA, men vi har minst tre dilemmaer. For det første, hva det viktigste vi gjør for å opprettholde og vedlikeholde amerikanske sikkerhetsgarantien? Vi har fått en ny samarbeidsavtale, det mer trening og mer øving. Skal vi ha mer av dette? Eller bør vi si tydeligere fra der vi mener at amerikansk oppførsel i våre nærområder blir for fremoverlent? Bør vi be om mindre amerikansk engasjement og aktivitet? Jeg mener at vi har interesse av at Russland ikke begynner å oppfatte Norskehavet og våre nærområder som sitt område, og til det trenger vi alliert hjelp. Vi trenger allierte seilinger og flyvninger i vårt område for å signalisere det. Samtidig så er det viktig å unngå Rambo-oppførsel fra våre allierte i våre områder. Vi må påvirke dem til å opptre profesjonelt i møte med våre russiske naboer. For det andre, bør Norge i tillegg støtte USA i Asia eller prioritere egne nærområder? Spissformulert kan vi si det sånn, bør vi i Norge prioritere å ha en marine som kan seile med amerikanske hangarskip og operere i Stillehavet, eller bør vi prioritere å ha en marine som kan operere i våre egne nærområder? Jeg vil nok tenke det siste, og det å feie for egen dør i henhold til NATO-paktens artikkel 3 nok det viktigste. Et tredje dilemma om vi bør ta et tydeligere valg med USA mot Kina. Eller skal vi forsøke en europeisk middelvei? Som Pernille akkurat sa, den ikke-militære trusselen, det tydelig for meg at Norge blir stadig mer avhengig av å stå samlet med Europa. For Europa i ferd med å bli en stadig viktigere sikkerhetspolitisk aktør på det ikke-militære området. Og avtalen vi har med EU i dag, i den forstand, ikke god nok. Det dekker ikke viktige deler av norsk sikkerhetspolitikk. Så vi må tettere på EU for å beskytte oss mot disse trusselene, og for å unngå en offer for en slags splitt og hersk fra de stormaktene. Og da ikke de transatlantiske båndene tilstrekkelige, og dette må inn i norsk EU-debatt. Til slutt. Det transatlantiske sikkerhetssamarbeidet avgjørende for vår sikkerhet. USA og NATO søker nå å oppdatere og tilpasse dette til fremtidens sikkerhetstrusler. Så bare vi holder våre institusjoner relevante, og de institusjonene NATO, det EU, det FN, det andre. Bare vi gjør det, kan vi unngå at autoritære makter lykkes i å slå splid i dem. Og her det viktig at Norge aktivt med, og ikke oppfattes som et brems av våre allierte, men som en proaktiv bidragsyter sammen med våre venner og allierte. Takk for meg.